Ja, da er det blitt 18. mai, og klokka er 10. Og jeg har tatt turen på Dokka igjen. Det er jo en nydelig dag. Nesten vindstille. Kom litt sky akkurat nå, da, men det er jo kjempeflott. Men det var masse snø på hånd, så det var jo egentlig veldig tungt opp da. Det var denne tyngste turen jeg har hatt opp her, tenkte jeg. Så det var jo kommet en god del ny snø da, som var blitt våt nå da, så seg jo bra gjennom opp igjen. Jeg hadde jo ikke med meg trugene da, de har jeg liksom parkert nå, for vinteren holdt det på seg. Så nå ser vi ned i bakkevatten og drivedal og dal og... Så er den i bakkefjellet og blåfjellsåta og... Blåfjellet. Bak der inne der ligger jo etter Nipa og Bleia i Skodda. Forsalsengen Nipa og Søndre Nordre Kringla og Heidelberget. Ja, den har alle satt kjenne der inne i. Var det nå, var det til venstre for etter Nipa nå, og så blir det jo da inn igjen her på mot Hekkelfjellet midt i bildet nå, og så Svartramrene. Sikre bare vattnet der. Ja, vi ser vel akkurat så vidt i de der inne. Det ligger snø og is. Så jeg blir bort i Moldejorda. Nå har jeg tenkt å gå ned igjen på Nuksvattnet der. Skriv meg inn i boka på. Eller DNT-appen på Nukshytta. Den ligger der nede. Da blir det Mostangfjorden. Ja. Mjåset og øynene i flore. Sjokk og flott der ute i. Her er mindre sky oppe i nord her. Sru på Høgeheia og Stavenese. Jeg vil ha mot Atløyna igjen. Og fjellet i fjellene i Askvoll og Jamheia. Smørkletten der, eggene midt i bilen der, så blir det utkjent opp på Blåfjell, Frisafjell. Her blir Askvoll nære. Atløyna bak, og Gjervik, Sausund, Skrevarden der oppe, og Såta og Atle Nipa, Halden, ikke jeg har sagt. Nede mot Prestøyen og Kjuldaren. Det er Lammetun der ute mot Lutlandet. Ser vi ikke vindmølle enda, men de rager vel snart himmelhøyt der ute. Solen traktene. Det var inn at hele Dalsjorden. Heldig vi ikke, ja. Dag, ja. Men jeg heter Stramsneset. Nå ligger akkurat denne toppen her nede da, så du kommer opp på Ranen, du kommer opp på denne her borte nord. Så akkurat, ser akkurat ikke ned igjen til Holmedal herifra da, så der må vi bo på denne andre der. Og så blir det da inn igjen til Flekkefjorden og Dale. Ja, fantastisk. Dere er jo en av de fineste fjellene som er da. Dokka og etter Nipa, det er liksom de to flotteste, synes jeg. Jep. Ja, men da får de ha en flott veke. Da får pensjonisten ta seg en tur på dagstur ut da. Hei, hei.